Hey guys, da er klokka 9:30, jeg startet på skolen klokka 9, men jeg har sånn avspasering-ting fra utstillingen forrige uke, så jeg skal starte klokka sånn, hun sa bare at jeg kunne komme litt senere, så da kommer jeg litt senere, rett og slett. Deilig. Så nå har jeg nettopp satt opp, bare kledd på meg, ha på meg det her, enkelt og greit. Ja, kapp fordi håret mitt da ser helt krise ut. Det er kanskje jeg klar på at jeg skal klippe i en uke nå. Kanskje jeg skal gjort det i dag. Nei, i dag skal jeg til Tønsberg, vet du. I morgen skal jeg, ikke sant, jeg har jo ikke tid til en direkt. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jo, jeg kan ta så åpne pakkekalenderen min. Jeg har åpnet den, men jeg har ikke sett hva det var. Den ene, for jeg har glemt å åpne i går. Den ene var cleansing water. Det er nice, det trenger jeg jo. Og det andre er, ja, handcream. Jeg har jo en milliard handcreams nå. Jeg bruker jo ikke handcreams, så det kan jeg kanskje gi bort i julegave. Ja, smart. Oi, hjelp. Hva skjer nå? Where is the holiday will be? Så ja, nå skal jeg egentlig bare pakke sakene mine, spise litt og gasse på skolen. Going to school, yay! Så på skolen i dag så har vi jo bare mediefag, så jeg tipper at vi kanskje bare kommer til, jeg vet ikke helt jeg egentlig. Også etter skolen så skal jeg jo først hjemme om, og så hente gaver til vennene mine i Tønsberg. Og så skal jeg dra til Tønsberg og levere de. Så tror jeg overnatter til i morgen. Tidlig liksom. Og så kommer jeg på skolen. Vet ikke helt den er jeg. Oi, jeg har 1% på mobilen min, jeg. Ja, flott. Nå sitter jeg og digger i gårsdagens vlog. Det tar jo dritt lang tid, men det blir jo dritbra. Jeg prøver liksom å gjøre det dritgøy og spennende, og har liksom noen kule effekter og sånn. Så jeg tenker jeg bruker ganske mange timer på denne her i dag. Men herregud, jeg gleder meg så sykt til å bli ferdig. Jeg er allerede på sånn 9,5 minutter, og nå er videoen på 31 minutter. Men altså, jeg har jo bare redigert liten del av det, hvis du skjønner. Nå driver jeg og redigerer det greiene her, det tar jo helt sykt lang tid, vet du. Se. Hvis noen skal kjøpe julegave til Heine, kjøp han et par øredopper. Øredopper? Vet du hva som er øredopper? Får jeg fjellere på TikTok, sikkert. Å, fy faen. Ja. Det gikk jo fint. Der er vi. Gud. Jeg har egentlig ikke vlogget på sånn noen timer. Vlogget jeg at jeg kom hjem fra skolen? Nei, tror du ikke det? I hvert fall er jeg hjemme fra skolen, klokka er nå 4:30. Jeg har vært hjemme ganske lenge egentlig, sånn en time eller noe sånt nå. Og nå så skal jeg dra til Tønsberg. Jeg vet ikke om jeg har sagt det i den vloggen her en gang. Jeg føler at i dag har jeg egentlig bare... I dag er jeg litt sliten i dag, rett og slett. Men nå skal jeg til Tønsberg. Som om det er verdens minste ting. Det tar jo faen meg halvannen time. Pluss, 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 pluss. Ser helt jævlig tater alt litt min. Nei, det får bare være, ja. Sånn. Skal levere litt julegaver, skjønner jeg. Så da er det veldig greit. Pluss å ha med meg liksom kofferten min. For jeg skal jo ikke måtte hyre varme. Jo, overnatte, sannsynligvis. For jeg tror ikke jeg gidder å dra tilbake igjen i kveld. Hvis jeg kjenner meg selv rett, som jeg tror jeg gjør. Skal vi se hvor kan jeg ha lagt kortet. Bank card, what is that name? Jeg har ikke lyst til å skifte igjen. Jeg har lyst til å ha på meg noe jeg føler meg fresh i. Jeg vet da faen hva det er. Jeg har ganske god tid, så jeg tror egentlig at det tar oss å skifte. Når jeg ikke føler meg fresh, så blir jeg sånn... Da kan jeg jo bare skifte, liksom. Tenker jeg. Eller føler jeg meg fresh nå? I don't know. Oh my god. Nå føler jeg meg fresh. Rett og slett. Så nydelig. Så slapp vi det. Så må jeg jo... Jeg skal poste pakken av giveawayen. Som jeg hadde her for ikke så lenge siden. Og da... Kan vi gasse til... Tønsberg! Jeg har så lyst til å bare klikke på Norsk Postvesen, eller hva det heter, fordi... Hva? Altså, folk er så frekke at jeg blir helt sånn... Klikket, men greia nå var at... jeg klarte å liksom få... Gud, hva var det med de guttene? Nå er jeg sur på alt. Men jeg klarte jo å... Bruker 194 kroner på å sende en pakke, som Sofie, altså eier av
Engelskjønnesheim pleier å bruke 49 kroner på, den klarte jeg å bruke 194 kroner på. Fordi hun jævla dama var sånn, skal det sendes som pakke eller som brev? Jeg bare, det er jo ikke et brev, så jeg kan jo sikkert ikke det, liksom. Så jeg bare sånn, nei, det er jo en pakke, liksom. Jeg bare sånn, ja, da er det 194, ja. Jeg bare, ja, ikke sant? Det er 194, ja. Jeg bare, åh, orker ikke, liksom. Men nå er det så sent, jeg håper jo at Mathilde blir fornøyd. Så det er jo verdt det, herregud, det er bare det at det... Eller, altså, det er jo ikke verdt 194 kroner for en liten pakke som hvertfall hun pleier å bruke 49 på den, liksom. Men, sånn gikk det den gangen her. Livet. Da er jeg på vei hjemover, så jeg har tatt bussen hjemover fra byen, kjøpt ganske mye julegaver. Og jeg var jo egentlig ferdig, men så var det litt sånn, litt flere venner som jeg hadde glemt og sånn. I morgen er jo som sagt siste skoledag, så jeg skal gi ganske mange julegaver på skolen i morgen. Så jeg skal dra hjem nå og pakke de pakkene, holdt jeg på å si. Og i tillegg pakke ferdig pakkene til de vennene mine i Tønsberg, og få levert de. Så, altså, det er jo liksom skjer nå, men det er jo dritgøy, herregud. Det er helt krise, liksom. Jeg har sånn 5 poser, pluss en koffert. Da er jeg hjemme. Nå tenkte jeg å organisere litt her. For nå har jeg jo 1, 2, 3, 4, 5 poser med julegaver. Og jeg husker jo ikke hvem som er til hvem engang, vet du. Vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det, for det er jo noen av vennene mine som ser på det her. Så jeg kan jo egentlig ikke vise selve gavene. Hvordan skal jeg gjøre det her, ja? Oh my god, life as a YouTuber is so hard. Tror jeg bare filmer litt, og så blurrer litt ut, og prøver å gjøre det best ut av det. Timelapse. By the way, jeg skal se på The Holiday på PC-en min nå, er det eneste jeg vet. Kom her. Nå skal jeg gjøre alt jeg kan for å komme i julestemning. Når jeg sitter her og sett på, herregud, jeg har sett sånn nesten en time av The Holiday, mens jeg har pakket inn gaver og koset meg med Pepsi Max og Gåstave. Jeg har vel bare to gaver igjen, så ålreit, herregud, så deilig. Veldig nice, da har jeg pakket inn. Eller, det er jo noen som jeg har fått butikkemedarbeidere til å pakke inn nå, heldigvis. Fordi jeg suger egentlig på pakken, men jeg synes det er veldig koselig da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og så 8, 9. Så det samme da, så blir det 8, 9, ja, så er det en ting under der også, 10. Så det er 10 pakker jeg har pakket inn i dag da. Så det er liksom de fire bestevennene mine fra Tønsberg, og så er det, dere vet, det er sikkert mange av dere som kan, Maja fra Oslo, Therese, Stella og Helene Bjørnerud. Og Hanne, og hvem er det jeg glemmer nå? Jeg vet ikke, beklager. I hvert fall så skal jeg nå pakke inn de to siste gavene, det blir nydelig. Så gleder meg til det. Men må jeg liksom, må jeg gjøre sånn liksom? Ja, det ville jeg jo gjort, i stedet for bare sånn. Men nå skal jeg se liksom. Åja! Det er greit å se litt hvordan man ser ut da, he? Okay. Jeg har gått på skolen med Heine siden første klasse, for jeg har vært bestevenner siden det. Du har gått, åja. Du kom litt sent, det gjorde de jo. Begge dager, det. Nistekaker? Følg dere? Nei, takk egentlig. Ta en sånn med nistekaker da. Nei, takk. Jeg tror jeg vil lage et smidig, jeg. Yeah. Det var gøy. De videoene som Heine har lagt ut med meg til YouTube, det er ikke jeg veldig fornøyd med. Det er ikke sånn jeg vil bli fremstilt. Jeg ser det som en person som bare jobber. Egentlig sitter jeg på biblioteket, sitter jeg på naturfag, og så er det en eller annen sånn
Da vil jeg ta kamera bare, nå er vi i Drammen! Og jeg tuller, egentlig. Krise. Så vet vi det. Er det sånn veganske greier? Nei. Nei, det er ikke det her. Kan jeg få det her? Ja, nei, du kan ikke drikke is. Nei, drikke is, ja. Det var litt feil. Blåbær, det er gøy. Har du blåbær, ja? Neida. Er det den? Ja. Da er vi i gang. Der har vi en. Skal prøve å zoome litt da. Hvordan zoomer jeg? Hvordan? Sånn. Nei, Andrea. Det er jo sånn man gjør på sånne gamle kamera. Ja, men du kan gjøre sånn her. Men det er egentlig bare... Se her nå, Andrea. Føler jeg ikke jeg zoomer nå. Jeg varier sånn. Mykere. Ja. Oi, sånn. Ferdig. Au! Nei! Jeg tar meg en jule for å si det her. Å nei! Hæ? Kan vi se på pakten? Nei. Don't you know? Er det, hva er det for noe jule? Jeg gjorde det for å si! Jeg er noe for banna. Skal vi, oi, ja, da klarer ikke jeg. Skal bare steik den opp. Åh, så dårlig du er. Ja, der har vi. Ja, du bare, ikke kjør på. Når ble vi bestevenner? Når var det? Skal vi? Jeg skal være i sånne tre. Å nei. Skal vi gjøre noe gøy? Takk for meg. Da er klokka litt over 12. Vi har egentlig bare sittet og slappet av, vi. Rett og slett. Det har vi. Og plutselig ble klokka... Ja, plutselig ble klokka 12. Nå skal jeg følge Andrea igjen. Ja, du sa trappa, ja. Har du ikke pakket? Ikke gjort. Så, ja, da blir det vel en 4,5-5 timer med søvn i morgen. Men så skal jeg jo på skolen i 2 timer. Det regner, vet du. Ja. Det er så jævlig, også. Det er veldig nydelig. Vent da, jeg regner det veldig nå. Nå klikker jeg i vinkel. Da bestiller jeg, faktisk taxi, jeg tuller ikke. Skal jeg bestille taxi? Nei. Skal jeg gjøre det? Det er så kult. Nei, det er kanskje 50 kroner. Nei, oh my god. Nå føler jeg hvertfall den dreier hjem. Det var ikke så kaldt, egentlig. Det var litt deilig. Nei, det er veldig vanskelig å bli kidnappet på... Oi, i Tønsberg. Det er det ikke. Nei, si det da, så skal jeg gå hjem alene etterpå og si at det er kjempeenkelt å bli kidnappet. Nei, men jeg er en jente, og jeg er veldig pen også. Folk sier jeg ser ut som en jente, så der er det stille vi ganske likt. Folk sier det sånn, er du jente? Ja. Hvem sier det? Folk på YouTube-videoene mine, haters. Men det går fint, jeg bryr meg ikke. Det er sånn 0-7 shade. Men i hvert fall så skal jeg nå, jeg har sagt 10 ganger at jeg skal følge Andrea hjem. Har du hatt en fin kveld? Ja, det var veldig koselig. Ja, i morgen er jo da ferdig på skolen. Dritig, 2 timer. Og da skal vi bare levere gaver til hverandre og ha en sånn juleavslutning og sånn, så det blir egentlig koselig. Jeg skal bare ønske at jeg... Skal du på hytta på det her? Jeg skal dra på hytta i morgen etter skolen, ja. Men før det så skal jeg handle litt julegaver. Oi, handle julegaver til mamma, pappa og bikkja mi. Og Bendik, tror jeg. Så, ja, men snakkes når jeg er på vei hjem, for da må jeg ha selskap. Kan ikke vi ringes når jeg går hjem, da? Jo. Nydelig. Kinda sister scary. Kinda spooky around here. No. I'm not afraid. I am. Åh, hjelp. Åh, herregud min hatt og fred. Nå så sa pappa at han var... Pappa er i byen, også på sånne fotballkampopplegg. Og så ringte han nå, han sa at han skulle ta taxi hjem om sånn 5 minutter. Så sitter jeg på med den taxien hjem igjen, så slipper jeg å bli kidnappet på Narveveien. Vær så snill. Åh, Andrea, nå skvatt jeg helt sykt. Nå trodde jeg du mente at det var noe foran oss. Nå ble jeg kjemperedd. Åh, nå fikk jeg helt hjerte i halsen. Kjenn på hjertet, kjenn på hjertet mitt nå. Ja, nå har det roet seg igjen. Nei, nå sluttet det. Nei, det roet seg akkurat når du tok på det, altså. Nei, men altså, jeg blir sånn, hvis det kommer en levende sjel her nå, kjenner jeg, da... Nå kommer det en bil! Nei, Gud, nei, nå ble jeg sett da. Åh, vær så snill. Åh, nei, nei, nei. Gud! Nei, nå ble jeg redd. Nei, nå ble jeg redd! Nå er du kjæresten min. Hallo, ja. Kan du få lov til at du liksom... Nei. Nei. Hallo. Andrea. Andrea. Kan vi gå? Å fy faen, kan ikke vi bare svare og prate? Andrea, kom! Andrea, det går helt fint. Vi bor her, vi. Kan vi få asyl her? Nei. Tror du egentlig ikke de bryr seg om oss? Vi glemmer. Å ja, skal vi bare gå forbi da? Det er skummelt. Vi kan bare gå forbi, egentlig. Det er ikke noe skummelt, Andrea. Vi går bare forbi. Jo, kom. Andrea, de klemmer. Det går fint.
Ja, ja. Det går veldig greit. Herregud, André, nå var vi dumme. Bilen er bare... Uff da. Den er dum. Herregud, det er så jævlig drama, kan vi se. Herregud. Jeg ser ut som han følte seg. Jeg holdt på stivene. Det virket som at han liksom, at han snakket med de, og at det var sånn der, liksom... Skal vi ta det? At han var sånn, hvem er dere? Jeg følte som at det var liksom sånn. Oh, ja, ja. At han bare gikk ut av bilen, og at de liksom... Å, hjelp Gud, det er gøy da. Og vi stod ut av kjøret, sånn, sto han og blinket på oss. Så ble jeg helt sånn der, nå skjønner han at når vi bare latter så måtte vi bordet. Hva er sjansen for at den bilen stopper akkurat der? Bare sånn, sånn helt sånn. Ja, en ting er liksom, hvis han kjører inn sånn her. Tenk hvis jeg hadde gått der alene nå. Ja, da hadde jeg blitt sorry. Jeg hadde, jeg hadde løpt tilbake ned. Jeg hadde faktisk løpt inn på Husvik, liksom. Ja, men, ja, men da er jeg typisk sånn løper inn. Ja, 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 ja. Begynner å grine. Kan vi lage sånn der? Hva her nå? Og så er vi sånn. Nei, skal vi ha sånn bilde? Ja. Klarer du det? Ja, da. Ok, nydelig. Det er klokka over ett, og jeg er ferdig med alt. Men altså, gud. Jeg skal liksom opp om sånn... Gud, jeg vet ikke. 2, 3, 4, 5, 6, 5 og en halv time er det jeg skal opp. Yay. Nå skal jeg ta på meg nattmasken til The Body Shop. The Tea Tree nattmaske. Så det bare går opp. Den er skikkelig digg, den kan man bare ta på hele natta. Og den funker dritbra. Noen dager funker den skikkelig bra, andre dager funker den ikke. And I have no idea why. Så den havner litt på i stad, allerede liksom, jeg merker at den allerede har tatt ved ganske mye av brunheten i fjeset mitt. Så den her kan jeg på en måte ha på flere ganger om dagen, jeg tror ikke det er anbefalt, men altså, det funker fint for meg, altså. Her har jeg liksom også kviser nå, det er vondt å ta her, liksom. Den her er sånn, litt sånn grønn tint i den husvinlige masken, så det ser jo ut som jeg er en morder. Så jeg ser at nå begynner det å bli litt for sent for meg. Gud. Skal man ta vann på tannbørsten? Fordi jeg har aldri skjønt det. Det er egentlig veldig komisk hvor det alltid er én ting. Fy faen, se på denne siden her av det året her. Det er alltid én ting jeg glemmer å ta med til nødspeil. Sånn. Altid en ganske sånn vesentlig ting. Se så ryddig det er nå. På det bordet der, fy faen. Og i dag ble det rolige toalettmappa mi. Godt jobba. Nå skruer jeg alle lys i Lego-enheten. Er det låst? Det er bare låst, hvertfall. Sånn. Så er det bare mitt rom som lyser opp. Nå skal jeg legge meg. Hallois. Skal jeg skru ned lysstyrken nå inn i helvete her? Herregud, her er ungdomsskoleklassen din. Det tyder jo på at jeg ikke bor her lenger, eller hva? Gardinen her borte skal lukkes, hvertfall. Nei, nå sier jeg matta. Takk for følge. Håper dere blir like skremt som oss av kidnappingen. Natta. Don't lose yourself.